Arbeidsnedleggelsen skjedde i protest mot at den planlagte byggingen av en ny lufthavnterminal fortsatt ikke kommet i gang. Det uvisst når bygging kan skje og hvor stort omfang byggingen får. Terminalen i Bodø har i mange år holdt til i provisoriske lokaler som både nedslitte og helsefarlige. Typiske bilder fra Bodø lufthavn i dag. Stengte innsjekkingsskranker, billettkontorer ubemannet, kafeteria stengt, og fly etter fly ankom og ble parkert i løpet av de 3 timene aksjonen varte. I mellomtiden hadde de ansatte allmannamøte. Bagasjen ble stående ombord i flyene, mens passasjerene klumpet seg sammen i trafikkhallene uten riktig å vite hva de skulle ta seg til. Mange av passasjerene sympatiserte nok med de streikende, til tross for at de selv måtte tåle ulempene av aksjonen. Lufthavnen terminalen i Bodø nemlig både nedslitt, foreldet og utilstrekkelig for de store trafikkmengdene som går over terminalen. Det tale om mer enn 900 000 passasjerekspedisjoner hvert eneste år. Og i snart 20 år det kommet løfter fra myndighetene om at noe skal bli gjort. Men i dag var altså tålmodigheten oppbrukt hos de ansatte. Ja, det jo i grunn 20 års bitterhet som ligger bak det her. Vi jo blitt lovet det her i massevis av år. Og vi ser jo ikke noe enighet på det. Vi har jo forsøkt forhandlingsveien i 15-20 år. Og vi har jo ikke fått noe positivt ut av det, så vi er dessverre nødt til å gå til det her drastiske skrittet og ta aksjon på en sak. Så hvis dere ikke nå får et klart svar fra politikerne, så betyr det nye aksjoner? Ja, jeg ser ikke noen annen vei å gå. Vi må ha helt klart svar.